på videoblogg-greia, så fikk jeg om jeg kunne vise innspåvegen min som var over senga. Og jeg tror dere har sett den før, men jeg kan jo vise den for det. Det er egentlig ikke en innspåveg, det er en Mira Craig-veg, rett og slett. Men selvfølgelig kan jeg vise den. Nei, jeg glemte. Ja, bare... Her er den. Her begynner der. Her har jeg bare hentet opp en plata. Autografen er. Det står her, så får jeg med hele. Med numre nest på veien. Må jeg jo selvfølgelig få med at det er hun Martine som har laget den veggen til meg. Jeg vet ikke om jeg har vært litt med på den, men jeg tror ikke det. Jeg tror at hun har laget hele, helt alene. Så tusen takk for det. Bloggen hennes kommer jeg til å linke til under denne videoen, så